litt ned på meg. Kanskje bassen klipper litt her. Bassen litt grann. Nei, bite litt grann. Liksom sånn. Stå akkurat der for å se kameraet. Nei, altså. Nei, altså. Ja, litt høyere. Jeg vet, det er sånn her til å begynne med, så setter jeg meg. Ok. Vi kan stå sånn. Skal vi telle oss noe gøy? Ja. Oh yeah.